Takk for fine, god sang. Sangen om lammet. Det var godt å høre den igjen. La oss be sammen. Herre Jesus, vi takker deg fordi vi får lov å være sammen her. Takker deg for at du kom for å frelse oss. Og måtte dette aldri bli slik at det blir selvsagt for oss at vi skal få høre til i den flokken som er frelste. Herre Jesus, må du gjøre det slik at vi blir fornyet i trua på deg, at vi alltid får leve i vekkelsen og fornyelsen. Så ber vi også om at du velsigne mitt vitnesbyrd. Gi oss det som vi trenger til, Herre Jesus, for å høre ditt ord. Og gi meg det som jeg trenger til for å bære dette fram. Må du gi oss et hørende øre. Vi ber om det, Herre Jesus. Amen. Der er et lite avsnitt fra Lukas evangeliet, kapittel 18, som vi skal lese sammen. Og det skjedde, fra vers 35, ja. Og det skjedde da han kom nær til Jeriko, at en blind mann satt ved veien og tigget. Da han hørte at mye folk gikk forbi, spurte han hva dette var. De fortalte ham da at Jesus fra Nasaret gikk forbi. Og han ropte og sa, Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. De som gikk foran truet ham at han skulle tie, men han ropte enda mye mer, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Da stanset Jesus og bød at de skulle føre den blinde til ham. Og da han var kommet ned, spurte han, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Han sa, Herre, at jeg må få syn igjen. Og Jesus sa til ham, bli seende, din tro har frelst deg. Og straks fikk han syn igjen. Han fulgte ham og lovet Gud, og hele folkemengden som så det, priste Gud. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Sa Jesus til den blinde Bartimeus. Og han spør også i kveld igjen. Spør meg og deg som er her, hva vil du at Jesus skal gjøre for deg? Vi har vært litt opptatt kanskje tidligere i dag. I alle fall så var jeg litt opptatt med det. Dette, hva skal jeg gjøre for Jesus? Men jeg kan ingenting gjøre for Jesus dersom ikke Jesus først får gjøre noe for meg, og med meg og i meg. Da kan jeg gjøre noe for Jesus, når han har fått gjort noe for meg. Det er klart at det slik er det. Og så var det en ting til som jeg hadde lyst til å ta her i åpningen. Det er dette at Jesus tek seg av den ene. Det gildt å komme på sommerskole. Det gildt å være mange sammen, ikke sant? På stormøter og så videre. Men de fleste dagene i året, da er vi alene. Og da er vi ikke på slike møter og samlinger som dette, men da er det så fint å tenke på det at Jesus tek seg av den ene, som om ingen andre var. En skulle jo tenke seg det nå, når vi ser på denne teksten her, Jesus var på vei til Jerusalem. Han hadde det veldig travelt. Han
Han skulle opp for å lide og dø. Det var hans siste tur til Jerusalem. Han hadde gått mye Jesus rundt om i landet og gjort allting vel. Og møtt mange mennesker og hjulpet mange. Men nå var han altså på den siste reisen sin opp til Jerusalem før han skulle lide og dø. Det står litt tidligere i kapittelet også. Så det kan du jo bare se senere hvis du vil. Men så, og da var det jo en hel flokk som var med Jesus der. Han skulle opp til Jerusalem. Og det var alltid mange sammen med Jesus når han var ute og for. Det kan vi i alle fall lese om. Men så var det denne stakkars, blinde, fattige mannen der ved veien som hørte dette med Jesus og hørte dette ståket, kan vi godt si. Men han var ikke med i dette, han fikk ikke delta i dette. Jeg har tenkt meg det, og det er jeg sikker på du også tenker, det er mange ensomme, blinde og fattige mennesker også i Norge. Ikke fattige på jordisk gods først og fremst, men åndelig fattige. Og de skulle så gjerne ha fått møtt Jesus. Men de sitter der for seg selv. Og somme tider så har jeg tenkt på mange eldre mennesker som sitter omkring, også i mitt nabolag. De har hatt store stillinger. De er kjente for så vidt, men du føler det og ser det og snakker litt med dem. De er alene. Og en tenker på sine egne søsken og slektinger også. De er blitt alene, og de har ikke, så langt som vi kan forstå, så har de ikke sett Jesus. De har ikke møtt Jesus. Og det synes jeg er ganske vondt å tenke på. Disse som ikke fikk møte han, som kanskje lengta etter han. Og vi skunder forbi, så mange ganger sammen med Jesus, så skunder vi oss forbi. For vi er kanskje travelt opptatt med så mange andre ting enn disse som er der alene. Det kommer vi kanskje litt mer inn på i morgen også. Men der er noe her med dette. Jesus tek seg av den ene. Men nå var det ikke alle de andre vi skulle tenke på. Nå kan vi tenke på oss selv. Alle vi som sitter her inne, vi kan rekne med det. Helt sikkert at Jesus vil ta seg av oss i hverdagen. Når vi kanskje blir hjelpeløse og ikke kan dra på sommerskole. Det er ikke sikkert det er så langt vekk for noen av oss det. Ingen av oss vet det. Da er det så godt å ha denne nista med på veien. Å ha noe som vi kan pakke opp når vi kommer hjem. Og når den grå hverdagen kommer. Dette at Jesus tek seg av den ene. En trollmann, djeveltilbeder, satantilbeder, som jeg ble godt kjent med, og som ble en kristen i Etiopia i min tid, som heter Atto Sarika. Han var en kjent mann i det distriktet der på Agra Salam. Han var det mange som kom til og ba han om å snakke med Satan slik at de kunne bli friske. Og jeg skal ikke gi meg til å skildre trollmennenes arbeid, men han hadde altså vært det i mange år, og så ble han selv syk. Han offret alt han hadde, eller gikk til andre trollmenn, og de offret alt, han offret alt. Han var blitt en fattig, ensom mann.
Og slik som han fortalte det selv og fortalte det mange ganger, så var han helt fortvilet. Han krøp, han var så syk, han kunne ikke stå og gå, men han velte seg ut av senga, sa han, og så krøp han ut i døra, og så ropte han, Maganå, der som du er til, så må du hjelpe meg. Satan har forlatt meg, han svarer meg ikke lenger, og nå er det eneste mulighet, det er det, der som du Gud, du Maganå, du som lever der langt, langt, langt oppe i skyene, der som du hører meg, så må du gripe inn nå. Det var ensomheten. Og så kom en av våre evangelister, en av mine beste medarbeidere, Ato Sjonne. Han skulle ut og forkynne evangeliet. Og så kom han forbi dette hytta her. Og så så han denne mannen ute i døra. Og så sa han, Kero bararat umma feio. Hvordan står det til med deg? Har du det bra? Og så pleier de sier det ute der, slik som her hos oss, at jo, det står bare bra til, selv om det er aldri så dårlig. Men han sa, di dancha te, det er ikke så bra med meg. Ja, hva er det som feiler deg da? Og jeg er så syk. Men det er det ikke verste, det er ikke det verste, sa han. Det verste det er det at Satan har forlatt meg, og Gud vil ikke svare når jeg roper. Det er det verste. Og så sier Ato Sjonne, dette forteller Ato Sarika selv, og så sier Ato Sjonne at jeg kjenner sønn til Vaka jeg, til Maganå. Jeg kjenner sønn til Gud jeg. Kjenner du sønn til Gud? Han har ikke noen sønner, han. Jo, han har en sønn som er kommet ned her, som heter Jesus Kristus. Og så gikk de inn i hytta begge to, og så fortalte han om Jesus. Og at Osarika han tok ved troen, det var det eneste muligheten nå, sa han, det var å ta imot denne Jesus som du, ungdom, forteller meg om. Han gikk til denne vesle bygda, og som vi hadde en del kristne i, og fikk de med, og de kom tilbake der og ba for Ato Sarika, men han hadde mye tuberkulose, langt fremskreden tuberkulose. Men han fikk medisin, fikk han til sykehuset, han fikk medisin. Og han ble god, og var en evangelist, en som reiste rundt og forkynte, som på fritid forkynte evangeliet. Jeg glemmer ikke det så lett når jeg ble kalt opp til huset, ikke så langt ifra misjonsstasjonen. Han sendte beskjed til meg og ville at jeg skulle komme, for nå skal jeg dø, sa han. Og jeg vil ikke ligge i seng, jeg vil ned på gulvet. Han lå på en matte på gulvet, og jeg sette meg ved siden av han der på matta på gulvet. Og så gråt han av glede for at han som var alene der ute, og som hadde levd mye av sitt liv i tjeneste for Satan, Jesus møtte han gjennom en av våre evangelister. Han fikk tro seg frelst og fikk leve med Jesus i mange år. Jesus tek seg av den ene som om ingen andre var. Der står om Bartimeus at han var blind og fattig. Og det er en god beskrivelse på den verden som Jesus kom for å frelse. Det er en god beskrivelse på alle mennesker som Jesus kom for å frelse.
Fordi det er sannheten om oss alle sammen det. Blinde. Ingen kan se Gud. Vi er blinde, vi har ikke forstand en gang på hverken på vår egen situasjon enn på hvem Gud er. Ingen forstår Gud. Ingen kan se Gud. Ingen kjenner Gud. Det er bare Jesus, gjennom Jesus, at Gud har åpenbart seg for oss. Blind og fattig, det er sannheten om oss mennesker. Og der er vi. Vi er født blinde. Vi er født fattige. Vi har ingenting å stille opp med. Enten vi er fra Afrika, eller vi er fra Norge. Alle mennesker er absolutt like i så måte. Det fikk jeg lov å si til noen langt inn i Omodalen for et par år siden, noen som aldri hadde hørt før. Det har vi felles, alle mennesker, at vi er hvite eller farga, så er vi fattige og blinde. Bartimeus, han var et spørrende menneske. Han var det som vi kaller for å være vakt. Han spurte, han vakna når han hørte at Jesus går forbi. De som ønsker å se, de som er blinde, men som ønsker å se, de må høre. Det er litt rart det. Du må høre for å se. Jesus. Du kan ikke se Jesus uten å høre. Jesus. Uten å høre han tale. Hør, så skal eder sjel leve. Det er mange som vil se, og som vil oppleve mirakler uten å høre evangeliet, uten å høre Jesu tale. Men Bartimeus, han måtte høre Jesus tale for å få se han. Han hørte Jesus, og så ble øynene åpnet. Det å bli frelst, det er et høre under det. Har du opplevd høre undere, at du har hørt at dine synder er deg forlatt? Har du hørt det? Har du fått sett inn i evangeliet ved å høre det? Hør, så skal deres sjel leve. Det er et bestemt budskap som vi må høre for å få liv. Og det er budskap om stedfortrederen Jesus Kristus. Og jeg er så glad fordi jeg har fått høre. Og høre slik at øynene mine er blitt åpnet for evangeliet. At jeg gjennom mine ører fikk sjå Jesus. Det er å være frelst. Og det er et kjennemerke, et symptom på at du er frelst. Dette at du har hørt, at du hører evangeliet. At du trenger, at du søker steder der evangeliet blir forkynt. Det er et kjennemerke på at du har bruk for Jesus det. Og den som ikke ser, slik som Bartimeus, han var veldig opptatt med
at de skulle hjelpe han. Han så ikke, men han spurte. Han var en spørrende person. Vekkelse, det må føre til spørsmål, slik at jeg spør, hvordan kan jeg bli frelst? Og han gav seg ikke, Bartimeus. Jeg synes det er noe så enestående gildt å lese om Bartimeus. Vekkelsen hos Bartimeus, den førte til at han ble en spørrende person. Et spørrende menneske. Han spurte etter frelse. Og han spurte sine medmennesker der. Men de var ikke så slik imot han som de skulle være. Det ser vi også. Det får vi la være akkurat nå. Men så kom han til Jesus. Han fikk et møte med Jesus. Og det kan jeg kanskje si, at vi i Norge, vi er alt for redde hvis det er mørkt for oss. Hvis vi føler at det er noe som er blitt dimt for oss. At det synet på Jesus holder på å dimmes ned. Og det er ofte vi kommer inn i anfektelse og vanskeligheter, at synet på Jesus kanskje blir litt dimt for oss. Da må vi ikke være redde til å spørre de som ser. Men vi er alt for redde for det, da kryper vi inn i kroa vår hjemme, og så lar vi det stå til. Du, den åndelige samtalen, den skulle vi virkelig prøve å oppvurdere litt mer. At når vi har det vanskelig og ser lite glede i kristenlivet, så skulle vi tale med hverandre om Jesus. Hvordan kan Jesus komme ned til oss? Ikke ved å reise bare på stormøter, selv om det har veldig stor betydning. Men der er noe som er veldig nær. Det to og tre er enige om å snakke om og be om. Der er han midt iblant. Så hvis der som du vil at Jesus skal komme til deg, så snakk med et annet menneske om Jesus. Snakk med din ektefelle om Jesus. Snakk med dine venner om Jesus, troende venner, så er han der. Slik som han kom til Emmaus-vandrerne, slik kommer han også i dag, for han er ikke annerledes i dag enn han har vært før. Han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Så du trenger ikke reise hit og dit for å få et møte med Jesus. Men Jesus kommer der den åndelige samtale kom i gang. Og det er noe veldig fint det, noe veldig godt det. Men vi er alt for tilbakeholdende når det gjelder det. Jeg snakker også til meg selv. Vi er alt for forsiktige til å snakke om det som er vanskelig, kanskje å snakke om Jesus med hverandre. Det skulle vi gjøre noe mer av når vi kommer sammen og snakker om åndelige ting. Ikke spissfindigheter, først og fremst. Men snakke om åndelige, sentrale, bibelske ting, så er Jesus der. Og så åpner han skriftene for oss, slik som han gjorde for Emmaus vandrerne. Og det her har vi erfart så mange ganger. Det har vi gjort, men vi glemmer det likevel. La oss gjøre litt mer av det. Så blir vi ikke så ensomme heller. Videre så har jeg lyst til å nevne dette, at Kristus,
Han kjenner alle våre behov. Han visste jo det, at Bartimeus var blind. Han visste hva han trong, men han ville likevel at Bartimeus skulle si det selv. At han måtte få sitt syn igjen. Han ville det. Det var nødvendig. Derfor ser vi det er nødvendig for oss å be, ikke fordi Gud ikke vil gi. Men det er en, det er noe som vi trenger. Vi trenger be om, vi trenger sette ord på tingene. Og det skulle vi ikke være så redde for. Når Kristus, han kjenner alle ting, og så får vi her høre om den ekte tro. Den ekte tro, den skaper bønn. Den skaper undring. Den skaper også frimodighet. Å, jeg undres hvorfor Jesus stanset meg og opp meg tok. Det er, jeg vil si det mange ganger, jeg har undret meg på det. Når jeg møter mine skolekamerater hjemme på Karmøy, som ikke er kristne, og møter også mine egne slektinger, som ikke er kristne, så undres jeg på hvorfor jeg er en kristen. Det er undring, det skaper undring. Det skaper ikke dette at det selvsagt, jeg må være en kristen, for jeg var sånn og sånn bra. Nei, jeg forstår ikke. Jeg undrer meg. Undrer meg på at jeg er frelst. Undrer meg på at Herren har vært så god imot meg. Men det gir meg også frimodighet. Jeg som ingenting er, meg valgte han likevel ut. Ingenting i meg selv. Ingenting jeg stiller opp med. Ingenting jeg skrøyter av. Men han gav seg selv til meg. Det er stort. Det er undring. Og det skaper takk og lovsang. Vi stemmer i en frydesang om frelsen full og fri. En frydesang. Tenk at jeg er frelst. Tenk at du er frelst. Tenk at vi som er her og som tror på Jesus, høy er Guds barn, Guds arvinger og Jesu Kristi medarvinger. Hvem kan forstå det? Det er undring og lovsang. Det kan ikke bli noe annet av det enn undring. Det er et møte med Jesus. Det er å se Jesus det. Jeg har tenkt litt på Bartimeus når øynene hans ble åpnet. Han så Jesus. Å, er det slik du ser ut? Du som jeg har hørt om, er det slik du ser ut? Men han fikk også se seg selv, den fillefransen, den blinde, fattige tiggeren. Og det å være en kristen, og det å være en sann kristen, det er å leve i spenningen mellom synd og nåde. Å leve i spenningen mellom lov og evangelium. Er du kommet bort ifra den? Er du blitt en sånn søt suppekristen? Eller lever du slik at du ser Jesus, men også ser deg selv? Meg til frelse jeg intet vet, uten deg, Guds lam, ene i din rettferdighet skjules all min skam.
Det er det rette kjennetegnet på at vi lever i vekkelsen der. Denne spenningen mellom synd og nåde, mellom det å se Jesus og det å se hva han er i seg selv. Den spenningen, den må vi be om alltid å få ha. Vik ei fra mitt hjerte dyrebare smerte, åndens fattigdom. Vis meg mine brister, så jeg aldri mister nådens lekedom. Blir du selv fornøyet, har du alt deg bøyet bort fra livets sti. Det er veldig viktig å være klar over det, å leve der. Fordi det er det rette livet med Jesus, å leve slik. Fattig i seg selv, rik i Gud, rik i Jesus. Og så blir det slik, å, hvor rik jeg er, jeg har Jesus. Og det er det som lovsangen springer ut ifra, og det er det vi skal få synge om i himmelen også. Da skal vi synge lammets sang. Lammets sang skal vi synge på jord, og det skal vi synge i himmelen. Å leve i fornyelsen, det er å leve som Geil, en dansk prest, har sagt. Å leve i fornyelsen, det er alltid å begynne forfra. Det er å komme tilbake slik som du kom første gangen, og slik som du har kommet så mange ganger. Dette er at jeg har ingenting å stille opp med, unntatt den rettferdighet som jeg får, unntatt med stedfortrederen Jesus Kristus. Jesus tek seg av den ene. Han ville minne deg og meg, hver enkelt, om dette. Han er min frelser. Han er din frelser. Han har kjøpt deg til Gud med sitt blod. Amen.